Ja, hei. Jeg kommer fra Kartverket, og vi i Kartverket vi har fått 5 minutter, og nå vi så opptatt av å dele at vi deler de også. Så Arvid har 2, og jeg har 3. Så hvis du sier fra til meg når det har gått 3, så stopper jeg momentant, uansett hvor langt jeg har kommet. Dette her arbeidstittelen på dette saken her, den var egentlig en kartverksansats bekjennelser. Og det kom av at jeg en helt ordinær gutt, og det betyr at jeg har stor selvtillit. Og jeg hevder, ja, så det bare sånn at jeg kan mest om priser og betingelser i kartverket. Sånn det bare. Og så det sånn da at jeg på en måte, det den mest unyttige egenskapen du kan ha, eller kompetansen du kan ha, sånn litt på sikt. Så dette for meg så dette en sånn voksenopplæring i andre ting. Og derfor så ser jeg litt på deg, Paul Schaffer, så tenker jeg, hvor lang tid har jeg på meg nå for å liksom... For å være helt, helt up to date. Ja, vi i Kartverket vi har da fri data, og det jo sånn at det mye lettere å dele ut ting enn å ta betalt for ting. Så vi veldig glad for dette her, og vi håper at alle tar det i bruk hele tiden. Og særlig da så regner vi med at det vi har lagt ut nå, det liksom ikke for hvermannsen. For hvermannsen har vi Norgeskart, og vi har Se eiendom og mange ting som vi har tilrettelagt for dem. Men det vi legger ut nå, det sånne type happeninger som dette her, som det egner seg godt for. For du må liksom kunne litt om ting og tang for å kunne utnytte dette her. Jeg drar bare fort gjennom dette her, ja, nå. Skal vi se. Vi har for eksempel... Det at du kan laste ned gratis data, du kan nå laste ned nasjonale kartdata i 50 000 målestokk, 250 000, 500 000, 1-1 millioner, 1-2 millioner, 1-5 millioner. Fikk du med det? Perfekt. Så har du også mulighet til å laste ned en digital høydemodell i 10x10 meter, eller 50x50 meter. Du kan laste ned alle stedsnavn i Norge. Du kan laste ned veinettet med adresser. Perfekt, det alle veier som er kjørbar med bil. Toyota, det trenger ikke være fyrstift en gang. Tohjurs, og du kommer overalt. Vi har tjenester. Du kan nå koble deg på våre visningstjenester. Dere kan se mer oppe på standen vår, hvordan vi kjører dem ut. Og vi har opp til 20 millioner tiles i døgnet ut fra den her nå. Og vi så når det brant nå oppe i Sør-Søndelag, så var det en topp klokken 19.23. Og det da rett etter Dagsrevyen, eller i Dagsrevyen. Da tar folk opp padden sin, eller hva vet jeg, og ser hvor dette midt under Dagsrevyen-innslaget. Det interessant. Vi går videre. Vi har Norgeskart som vi inne på. Du kan få gratis illustrasjonskart. Ikke sånn særlig aktuelt her. Men du kan lage høydeprofiler ved å koble deg opp imot oss. Og det kan kanskje være aktuelt i dag. Ja, hvorfor ikke dette for meg, eller for den rekka foran her? Det fordi vi leverer ut på et format som heter SOSI. Og SOSI, det kan du lese ganske enkelt hvis du tar det opp i Word, for eksempel. Da ser dere hele rekka der. Det ikke vanskelig å lese i hele tatt, men det noe kart? Nei, det ikke det, vet du. Så derfor så vi avhengig av sånne som kommer hit i dag for å få liksom omsatt dette her til noe praktisk og nyttig. Der gikk 3 minutter ut, og du verden, da det din tur, Arvid, da bare kjører vi på. Der. Yes. Ja, heja. Flotte greier, Christian. Jeg skal si litt mer om en annen ting som Kartverket koordinerer, og det den nasjonale geografiske infrastrukturen. Det høres flott ut. Altså, det et samarbeid mellom masse etater i offentlig forvaltning som leverer data, og de leverer data gratis. Det også noen lukkete tjenester, men utrolig mye av dette her er gratis. Og det mange som har gjort enormt mye de siste årene. Det jo Riksantikvaren, det Miljødirektoratet, det NVE og det Fiskeridirektoratet, og alle leverer gratis data. Og vi samler den informasjonen, viser den frem. Hver etat viser den jo også frem, men for å få et helhetlig bilde så har vi denne GeoNorge.no, den nasjonale geoportalen. Det massevis av data, du kan laste ned, du kan også få dette på en måte strøminformasjon om hvordan du kan få koblet deg opp mot din mobil eller på andre måter, bruke det inn i apper og så videre. En av de tingene som Kartverket har som vi kan vise frem etterpå, det jo nok litt alle det, altså det en slags høydemodell som også en strømmetjeneste som du kan koble rett inn i,
i en app av noe slag. Og det har jeg sett noen andre firmaer som har laget grådig artige ting. En av de tingene som kan være interessant her, det er jo at Kartverket og de andre i dette her samarbeidet, vi fokuserer på stedet, på lokasjon. Altså, hver og en har en mobil i lommen, og vi er en koordinat, vi har en GPS, og da vet vi hvor du er, og vi kan relatere det til alle disse andre dataene. Og du kan få informasjon om fiskeplasser, og hvor du står i terrenget, og alt mulig sånne ting. Og det har ikke vært laget så mye sånne applikasjoner, så det er en utfordring nå fremover. Så hver etat her må skryte av de, altså de har gjort et fantastisk arbeid de siste årene. Kartverket koordinerer dette arbeidet, men etatene her legger ned enormt mye arbeid. Vi er oppe i etasjen over, kom til Kartverkets stand. Vi kan forklare og vise, ikke bare om det fantastiske innholdet av informasjon, men også om og formater og alt dette her rare som man begynte å snakke om med SOSI og VMS og VFS og VCS og REST og alt mulig slags greier. Så velkommen opp, og så er det lykke til med alle som skal utvikle noe utover natten.